Ja, da står vi her med kapteinsteamet til Åskollen FK. Det nærmer seg seriestart, og vi lurer på hva slags tanker har dere om kampen mot Eik? Jeg tror alle gleder seg å komme i gang, først og fremst. Det har vært lang preseason nå, og det blir kult å spille med telle matcher igjen og kjempe om 3 poeng. Så jeg tror vi er klare. Det blir en tøff kamp, men en fin mulighet for oss til å vise hvordan at vi kan bite fra oss. Jeg tror det kan bli en kul opplevelse. De har spilt i en divisjon en stund, tror jeg, og så har de vel et ganske godt lag, så jeg tror nok de er store favoritter. Ja. Det har kommet inn noen sånne forhåndstips i forhold til hvordan Åskollen gjør det i år. Og vi ser at Braodds Kom, de holder altså 4 lag dårligere enn Kollen, mens Norsk Fotball Kom, de tipper Kollen nest sist. Det verste vi har sett er vel Tønsberg Blad. De holder altså Kollen helt sist, og har da med sin ekspert kommet med kommentaren: Åskollen får det tøft i mangel på erfaring og kvalitet. Har du en kommentar til dette? Ja, Tønsberg Blad har vel de siste årene tippet Eik opp til 2. divisjon, men de er fortsatt i 3. Så man skal ikke ta alt for gitt til hva de kommer med. Men det er som de fleste sier, det kommer til å bli tøft. Det er jo det største spriket mellom divisjonene, altså 3. og 4. divisjon. Så det er jo ikke noe å legge skjul på at mange forventer oss i bånd. Vi også ønsker å ha som ambisjon om å prøve å holde oss. Men det blir tøft, og vi må bare ta en kamp om gangen. Så er vår jobb å prøve å få denne gjengen her til å bli bedre for hver uke som går. Så får vi se hvor mange poeng vi klarer å få til slutt da. Tønsberg Blad, de har altså tippet Åskollen helt sist i år. Og deres ekspertkommentator har kommet med kommentaren at Åskollen får det tøft i mangel på erfaring og kvalitet. Hva tenker du om den kommentaren? Ok, ja, det... Hva skal jeg si? Jeg vet ikke hvordan ekspert det er, om det er fotballekspert eller hva det er, men nå har han kanskje ikke så, hva skal jeg si, koll på laget, kanskje borte i Buskerud her borte. Så. Men jeg tror nok vi skal motbevise det ganske sterkt. Ja, jeg tror ikke han har gjort noe research i det hele tatt, om jeg skal være det. Altså. For i den troppen her, det er mange som har spilt høyere enn 3. divisjon, og masse kvalitet i troppen. Og så. Jeg tror han bare satt. De har tenkt at vi er en nyopprykket lag som aldri har på en måte spilt høyere da. Så ja, det blir ja, morsomt å se sånn. Jeg har ingen kommentarer til den eksperten der. En ekstra motivasjon for oss til å kunne motbevise at det er helt feil. Vi har noe mye høyere å gjøre.